Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, folkens. Mitt navn er Norvin, og i dag så er det lørdag. Vi er tilbake på Outlast, hvor vi slapp siste gang. Oi, der var kamera. Objektivet nå er å finne Father Martin, som da er på utsiden her nå. Jeg er veldig, veldig usikker på om spillet slutter her eller ikke, siden at vi ble jo tatt i sånn rullestolen og sånn. Ut hit, og så sa han at her er friheten. Her kan vi få frihet, liksom. Men det jeg er veldig usikker på, for nå hører jeg lyder her pakker nå. Åh, det lyner også ut her, ok. Så om vi blir ferdig nå, det er jeg veldig usikker på. Vi skal i alle fall finne Father Martin. Look for Father Martin, ok. Men gjemmer seg han da. Ok. Der går det noen person. Jeg skjønner ikke, ja. Vi skal se etter den. Her ligger noen kompis også. Men er det her på utsida, eller? Ja, selvfølgelig er det på utsida. Nattlys også. How alive are you? Står det her nå, dokumenter da. Sweet. Og her er det gjerdet. Kan vi gå inn her, eller? Nei, her var låst på. Hva med her da? Her er også låst på. Ok. Det vil da si at vi ikke kan komme oss videre her. Det vil si at vi må ha en annen plass. Vi skal ikke hit. Oi. What? Det der var litt rart. Det der var litt mystisk. Ok. Men det går fint. Hva ser du da? The door needs a key. Ok, så han trenger nøkler da. Og her tror jeg nok det er noe mystisk, vet du. Her var noe mystisk, og her fant vi batteri, det er bra. Fant også nøkkelen. Ja. Oi. Ja, men forfølger han oss, eller? Gjør han det? Ja, visst gjør han det. Det gjør han sikkert. Jeg vil ikke følge etter meg, liksom. Ja, skal vi se nå. Nå får vi i hvert fall få nøkkelen her, da. Open, og så kan vi lukke en del av det her. Der, vet du. Ok. Så nå er vi... Ja, men hvorfor? Han sa at vi skulle møte den på utsida. Jeg vet ikke helt hva som skjer. Vi skulle tydeligvis inn det her, men jeg er ikke helt sikker på hva som skjer egentlig. Skulle du ta meg eller sånn? Men hvis han der her, Father Martin, har vært der, skal han liksom åpne døra, og så skal han hente nøkker da? Det gir jo ikke noe mening. Ja, det er vel her vi skal opp, tenker jeg meg. Men det er artig. Det er jo kult. Det er kult. Vi får gå opp her nå. Men jeg tror kanskje han der får følge meg, altså. Nå venter jeg bare på jumpscare. Nei. Jeg venter bare på at han skal bare ta tak i meg eller sånn. Oppe der. Spring bare hit, vet du. Det kommer her, tror jeg, langt ned. Ok. Det skulle være litt. Her er lost. Her er det lost, og vi skal sikkert opp her, skal vi sikkert. Skal vi se om det kommer til å komme oss opp hit nå? Kan vi hoppe? Nei, det kan vi ikke. Eller kanskje vi skal, her skal vi. Nei, her var lost, ok. Vi kan ikke komme oss videre her. Her kanskje. Her er noe. Men du ser jo nesten ingenting da. Ja, kanskje vi skal opp her da. Ser jo ingenting, vet du, det er jo stappmørkt, ser jo absolutt ingenting. Vi ser der da, kommer opp hit. Ok. Vi skal i alle fall videre. På kanten nå. Det skjønner jeg ikke, jeg. Hvordan kan vi altså bare hoppe over dit? Tusen takk. Og nå skal vi sikkert ned her. Hvor ligger en annen person her, vet du? Her er jeg sikkert lost, garantert. Vil du jumpscare meg? Nei, jeg vil ikke. Den er grei, kompis. Skal vi sikkert opp her, da? Ja. Skal vi sikkert...
Nei, det er ingen plass å komme seg opp her. Nei, det er ikke det. Eller kanskje det, da. Jo, kanskje det, da. Vi kommer oss ikke videre her, i alle fall. Eller, nei, her nå, selvfølgelig. Kanskje vi skal klatre... Åja, hva var det her for noe? Åh, det var et hull her, da. Det så ikke jeg. Den så ikke jeg. Åh, shit. Nå legger jeg litt den her. Den går fint. Der så jeg noe. Halla? Halla, rumpisen. Skal skje med at folkene her er så opptatt av rumpa og sånn, da. Det er jo bare sånne folk med masse rumpa og sånn som spiller. Men det er ikke for Martin. Hva skjer med at det er folk som ligger ut her og hele pakka? Netflix and chill, ass. Har du noen keycard? Nei. Må bare være sikker på at vi ikke trenger en keycard der. Altså, jeg er jo avhengig av dette her lyset her, nå. Har ikke det lyset her, så... Så vet jeg ikke hva jeg skal ha gjort. Der gikk jeg jo selvfølgelig tom for strøm på batteriet mitt, da. Nei, oi! Nå kommer noen bak meg. De svarteste. Han er bak meg, jeg hører igjen. Åh, det er han der feite fyren nå. Det er han der feite fyren nå. Shit. Oi, fy søren, nå kommer han. Nei. Forsvant den med en gang. Ah. Ok, ja, jeg har forsvant den da. Det er vel noe på han her, visste ikke jeg. Han er jo overalt hvor jeg går. Lurer på hvorfor, hæ? Snakker inn igjen, kanskje han? Ikke kult, hans kompis. Fan, faen, Martin, inside the female world. Ja, men hvorfor igjen her, da? Ok, uansett, nok snikstak. Vet du, er du spent? Vet du, du kan bare springe bort hit. Er du spent? Har du lyst på mer? Har du lyst til å se mer? Jeg må bare springe her nå for å bare gjøre meg selv, skal vi se. Nei, ok, vi kan ikke komme her. Har du lyst på mer? Har du lyst til å se mer? Er det interessant å se mer? Så må du være sikker på å klikke en like. Vær sikker på det, folkens. Vær sikker på å klikke en like. Så får dere ta oss og legge ned en kommentar. Dere får ta oss og abonner. Så snakkes vi i en neste episode. Men tusen hjertelig takk. Like, kommenter, abonner, snakkes vi. Ha det bra.